Ja, hvordan har du det nå da? Ja, deilig. Håndball er følelser og deilig å lykkes. Hvordan vil du analysere kampen? Nei, akkurat nå så driter jeg litt i analysen. Det får vi ta i kveld, men akkurat nå er jeg mest glad og litt stolt over den prestasjonen vi gjør, at vi gjennomfører 60 bunnsolide minutter, synes jeg. Men det var litt tøft i første omgang. Ja, men Santal var et godt lag, så det skulle bare mangle at det var tøft. Hvordan i all verden kan du forklare de redningene du hadde i andre omgang? Nei, forklare det her og nå er vanskelig, men må bare gå ut og gøtse. Veldig gæren. Det var du som snudde kampen. Nei, vi gjør det sammen. Vi setter opp tempo litt i andre gang, og da henger de ikke med. Vi skårer 20 mål i andre gang, det er jo ekstremt. Magnus Fredriksen er jo en løve, han er nesten på hjemmebane her. Hvordan vil du beskrive Magnus sin innsats? Fantastisk, hun har et helt vanvittig trøkk og intensitet i det han gjør i alle faser, så det er toppklasse. Det er veldig deilig å vinne toppkampen her. Så tar vi Follo på onsdag, og så blir det perfekt. 8 poeng av 8 mulige. Ja, det kan ikke bli noe bedre enn det, vel kan du det da. Og hva tenker du om Follo? Nei, den gleder vi oss veldig til. Det blir en utfordring som ikke vi har vært oppe i så mye. Vi er ikke så vant til å spille søndag og onsdag. Men det er veldig viktig læring, for det skal vi opp i Eliteserien, så er det veldig mye av den type ting. Vi kamper på kort tid. Så det blir litt spennende å se hvordan vi håndterer. Men med 8 poeng på konto nå, så tror jeg vi bare gleder oss til den. Og ny hjemmekamp, og håper det blir stimbrakke og ordentlig party i Holtanhall på onsdag.